filmer nå. Hei Lang, hei Sambloggen! Hei og Lange! Dette her til deg, mine venner. På dagen. Ser vi filmer nå i morgen. Ja. Sist gang jeg var her, så holder jeg en riktig vei, dette. Ja. Skal bare feste på brøttet. Nei, sist gang jeg var her, så gikk jeg kappgang. Da var det kappgangkonkurranse hen til butikken. Og jeg skal bare si at jeg var jo den regjeringsmesteren da, så jeg vant. Hvor mange kamp var det bort? Det var bare 2-3 andre som ga det var med, men de hang ikke på før etter hvert. Så jeg var ganske... Sikra plass? Hæ? Sikra ballplass? Ja, sikra ball... Nei, ballplass. Ballplass? Det er den der himla svømmehuden også. Ja. Han har pisjå, han har ikke lånet opp til ørene. Og den er altså da min mor lavd, med flagg på. Auri? Lenge leve Turid, er ikke det de sier? Ja, skål! Ja, ja. Jeg tror han bare må... Nei, men og hen er den der afterskin? Afterskin? Det sa vi skulle på afterski. Ja, det er skit. Hvorfor tror du jeg hadde med slalombriller? Vikk selv, jeg satt den! Og precis på syveren. Skal bare kneppe jakka. Nå må vi snart ha litt sånn off-pist. Nå er det høy da. Oi da. Nei, jeg heter det. Og hvis ikke dette er greit, så blir jeg litt sånn pist opp. Jeg bare snur på ordene. Her er det da en miljødiplom. Lyngdal, Lynglia. 2004 fikk de miljødiplom. De er flinke her oppe, de får det til, altså. Med naturen og sånn, det er helt fantastisk. Ja. Altså, den bilen, han har jo lån. Og det som er så greit, det er jo det at hvis vi bor her, så blir vi sånn kortreist mat, for der er kapellet. Ja, ja. Da er det helgehandelen, dere. Hva føler du nå? En trang til å gå på do? Nei. Gjør det her. Jeg har ikke en bedre. Hva er den beste? Soloist. Solo? Sol ute, sol inne, sol i hjerte, sol i sinne, sol bare sol. Flere stemt. Er det? Fire stemt med oss selv. Ja. Men det er fordi vi ikke klarer å treffe hverandre stemmer. Jeg skal bare feste masker ordentlig.